Inne her ligger det gruveost, og gruva på Blåfarverket I Modum den eneste gruva som godkjent for lagring av gruveost. Et land som kjent for ost jo utvilsomt Frankrike, og nå det dit vi skal ta en tur. Monsieur? Café, s'il vous plaît? Monsieur, oui, tout Quel est votre embrasier de Général de Pommeau? Wow, super, Général de Pommeau. Ok, venez voir, plein de photos. Yes, very good. Sale, oh là là. Venez, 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 venez. Regardez tout ça, Général de Pommeau. Ça vive Saint-James. Jules Le Pentier. Je Jules qu'on l'appelle. Voilà, gagné, super. Vive Général de Pommeau. Vive Saint-James. Ja, den her husker jeg utrolig godt, den reportasjen sånn, og jeg har vel aldri grua meg så mye til å lage en sak som jeg grua meg til dette her. Det var selvfølgelig stort å få reise til Frankrike og gjøre dette her sånn, men jeg kunne jo ikke ett ord fransk da. Jeg hadde jo da pugga teksten og hvordan jeg skulle uttale ordet på forhånd. Ils ont très bon cheval. Pour nous, dans la région, formidable. Est-ce qu'il va gagner un Norvégien Oslo? Je pense. Sûr. Jeg kan knapt nok telle til 10 enda jeg hadde fransk på skolen. Læreren brukte meg som sånn lørdagsunderholdning, for vi gikk på skolen lørdagene den gangen. Jeg måtte lese fra franskboka, da lo han så fælt av meg, for han syntes det var så morsomt, for jeg var så dårlig til å lese fransk. Ute på gården til trener og kusk Jules Le Pentier har hesten hatt en enorm utvikling. Historien om General de Pommeau, den jo også veldig fin da. Om den stygge andungen som ble liksom den topphesten som han ble. Det var en utrolig hest, dette han vant til Prix d'Amérique. Man kan si at hans historie ganske eksepsjonell, fordi l'éleveur har eu en moment hvor han har eu besoin d'argent, og han har vendu la poulinière. Han har vendu la poulinière, entre-temps, han har... Il a retrouvé de l'argent, il l'a racheté aux ventes, pleine de ses brazac, pleine de général en fin de compte. Un an après, il a dû la racheter aux ventes, pleine de général. Et bon, ben, il a élevé le poulain, c'était un petit poulain qui était commun dans le champ, dans beaucoup de gens qui l'ont vu, qui n'en voulaient pas parce qu'il le trouvait trop petit et trop court, il ne trouvait pas joli quand il était poulain. Jeg husker jeg grein når jeg liksom fikk høre historien om dette her sånn. Ja, det blir litt sånn David mot Goliat på en måte, altså. Det sånne underdogs i utgangspunktet som ikke skal være noe til nytte, og det jo liksom å duge noe. Så, og det sånn ellers i livet også, at det jo veldig gøy når du hører sånne historier om mennesker også, som egentlig har alle odds imot seg, men som oppnår noe og går helt til topps. Det gjør meg rørt. Det liten tvil om at General de Pommeau den store stjernen i den lille, søvnige byen St. James i Normandie. Hesten og kusken byens stolthet og store samtaleemne, uansett hvor man beveger seg. Alle var jo opptatt av denne hesten, så det var jo liksom et sånt eventyr for den lille byen der også. Det var den store stjerne, den der lille landsbyen ute i Normandie der. Så alle støtta jo opp om dette her, sånn det var liksom et sånt lite... Det var et eventyr. Pour nous, c'est principal. C'est vraiment formidable. Det var gøy. Det var artig å være der nede og lage den der, altså.